Hvor går jeg nå? Når jeg vil snakke med de som jobber for vårt faglige og sociale miljø, følg med meg da! Den som heter K. Ses da nede! Hallo! Da vi i kjelleren, og vi skal finne fagutvalget sitt kontor. Nye studenter. Her i fagutvalget så sitter vi på kontoret av og til, og ellers så kan du jo selvfølgelig finne oss på nettet. Vi jobber for at studentene her på huset skal ha det bra. Vi jobber for spesialpedagogikkstudentene spesielt, og vi sitter ofte i møter med for eksempel instituttet, eller så har vi noen sosiale og faglige arrangementer også, for at det skal bli et både bra faglig miljø og sosialt miljø. Så nå tenkte jeg at jeg skal sette meg ned her, jobbe litt videre, og så ses vi sikkert i gangene. Ha det! Ha det bra!